Hei igjen. Du klar for enda en logisk port? Forenkling av en logisk port? Hvorfor skal vi holde på med dette i det uendelige? Vel, det for å trene oss i forenkling. Og jeg lover, det blir ikke det uendelige heller. Vi skal slutte etter denne gangen. Ja, da vi klart med tomt ark igjen i Multisim, så vi skal fylle. Vi får en oppgave. Finn et enklest mulig uttrykk for funksjonen i tabellen nedenfor. Her har vi altså 3 inputs, A, B og C, og så det som kommer ut, det F. Og vi ser at når vi har 0, 0 og 0, så får vi 0. Og vi har 0, 0 og 1, så får vi 1. Og så har vi 0, 1 og 0, og da får vi X. Og hva betyr nå det? Ja, det betyr at vi ikke bryr oss om det som kommer ut. Om det 0 eller 1 spiller ingen rolle. Vi stiller ikke noe krav til det. Og så det 0, 1 og 1 som gir 0. Og så det 1, 0, 0 som gir 1. Og så det 1, 0, 1 som gir X. Og så det 1, 1, 0 og 1. Og så det den siste rekken, det 1, 1, 1 som gir 1. Og da starter vi jo da med standard sum of products. Og da tar vi altså produktene av alle de stedene hvor 1 dukker opp på F-siden. Og her det det første, og her ser vi at det ikke A, ganger ikke B, ganger C. Det gir 1, så det den første. Og den neste finner vi jo her nede, og det altså A, og så det ikke B, og ikke C, det gir en 1. Og så plusser du det sammen, sånn med sånn årfunksjon i Multisim. Og så det den neste plussen. Hvor finner vi den ene? Det både A og B, og så det ikke C. Ja, den gir en 1. Og så har vi den siste saken her. Det altså når du både har A, B og C som 1, så gir det også en F som en 1. Og det en ser, det at hvis denne X-en her hadde vært lik 1, og vi har jo lov til å velge akkurat hva den ville være, så det nok at vi vet at A skrudd på for å få disse her 4 siste resultatene på F. Så det gitt av at A på. Så ser vi at her oppe så spiller ikke A noen rolle. Hva som kommer ut her på F kun bestemt av B og C. Og vi ser at F blir 1 når vi har ikke B og C. Da har vi de 4. Ja. Så det altså den forenklingen vi kan gjøre dette uttrykket. Som denne F-en og denne F-en altså identisk, gir det samme på denne siden. Her har jeg for moro skyld, eller jeg vet egentlig ikke om det var så moro, jeg tok hele uttrykket her. Ikke A, ikke B. Så skal vi se, hvor det og C? Vi har ikke A, ikke B, som settes sammen der, med C der, og så åres dette her inn sammen med de 3 andre leddene, og så lyser dette her når vi har 1, 1, 0, sånn som det skal, og de andre tingene bygd opp på samme måten, så vi har 4 ledd her som gir bidrag til denne F-en her. Jeg gjorde en del feil underveis, det jo helt naturlig, men jeg har nå sjekket med alle mulige kombinasjoner av ener og nullere, og denne her konstruksjonen her gir denne her tabellen. Så det forenklingen, og her ser du at det ser mye enklere ut. Her har du A, som kjøres bort her, og så åres det med det som kommer fra ikke B og C, for der det plusstegn der. Og så har vi ikke B, trenger vi, og så skal vi ende det, gange det med C, og så skal vi ha det plusstegn her. Og som sagt, her, når vi har 0, 0, 1, så skal det lyse.
Og når vi har 101, så skal det lyse, og jeg lover deg, jeg har sjekket alle mulighetene, og dette her fungerer som det skal. Det representerer sannhetstabellen. Så kan vi jo da for sikkerhets skyld sjekke om vi har den enklest mulige logiske kretsen, den som består av færrest sånne elementer. Da går vi på Logical Converter, henter den igjen, og så trykker vi på. Her er den logiske konverteren. Vi har A, B og C som vi har skrudd på. Her og her og her. Her er alle mulige kombinasjoner av A, B og C fra 000 til 111. F har ikke vi fylt inn her enda, så der står det en rekke spørsmålstegn. Så fyller vi inn F, og vi ser at vi har 01x, 01x, 11, og disse her verdiene får vi frem ved å trykke på, og så det togler dem, eller det starter med 0, så 1 og så x, og så får vi de verdiene vi ønsker. Så trykker vi på den knappen som forenkler, og så leser vi ut uttrykket her, som da er A pluss ikke B pluss ganger med C. Så, og det stemmer jo med dette uttrykket vi har for F her, som var A pluss ikke B ganger med C. Så den logiske konverteren til multisim, og vi er enige om denne forenklingen. Og det var det jeg hadde tenkt å gå igjennom denne gangen. Neste gangen skal vi se hvordan vi skal enkapsulere, eller det vil si lukke inn logiske funksjoner, sånn at vi kan lage logiske byggeblokker.